Dobbelttak med fraspark. Det en teknikk som de fleste bruker for forandringen frydeskyld bare. Det en effektiv teknikk hvis vi bruker den på riktig måten. Stikkord i dobbelttak med fraspark. Det å koordinere frasparket riktig, og å få tyngden på riktig ski. Hvem vi? I Learn to Ski vi over 80 instruktører fordelt på hele landet. Og vi gleder alle for å lære deg bedre skiteknikk og skiglede. Vi holder kurs over 3 uker eller intensivkurs i helgene. Vi holder på fra desember til mars hver vinter, og så holder vi rulleskikurs på sommeren. Thank you.